President, denne runden her viser at statsminister Erna Solberg er stolt over at de har økt avgiften med 6,3 milliarder kroner. At hun er stolt over at Siv Jensen som FRP-leder og Erna Solberg som Høyre-leder er det den ledelsen av noen regjering noen gang i norsk historie som har økt avgiftene mest. Og det virker ikke som at statsministeren er bekymret over hvordan det her rammer vanlige folk. Altså når avgiftene på strøm nesten har økt med 40%, så selvfølgelig merker folk det. Når strømprisene går opp, men i tillegg så kommer det da nesten 40% avgiftsøkning på toppen. Så innfører man en del avgiftsøkninger som kanskje kan ha klimaeffekt, men som er svært omdiskutert, men de skyver klima foran seg. Men i dette budsjettet så innfører man en avgiftsøkning som en vei tar svært, svært, svært negativ klimaeffekt, men med økte CO2-utslipp på 700 000 tonn. Forrige gang vi har diskutert om biodiesel, så var det både krisestemning, og Erna Solberg var meget sint for at man gjorde endring på biodieselavgiften. Hvorfor er det så fantastisk å gå fra null i avgift til full avgift når statsministeren heter Erna Solberg? Statsminister Solberg? President, fordi at vi gjør alle de andre tiltakene som gjør at vi nettopp får til det som gjorde at vi var oppgitt når den rødgrønne regjeringen økte dieselavgiften og dermed sørget for å rive grunnlaget under produksjonen av biodiesel i Norge. Det vi gjør nå er jo at på grunn av innblandingskravet med 20% og 12% av dette neste år skal komme fra avansert biodiesel, så ser vi jo nå at nå åpner jo biogassfabrikkene. Nå er det investeringer som kommer for det vi nettopp stimulerer gjennom å være forutsigbar og ha laget en plan over tid som bidrar til at vi får det mer. Så synes jeg det er viktig å huske at før vi har gitt 25 milliarder kroner i skattelettelse, halvparten av det har gått til vanlige folk og vanlige inntekter. Hovedbildet er at folk har fått en bedre privatøkonomi med det vi har gjort. Bare i årets budsjett så legger vi inn for eksempel for de gruppene med lavest inntekt, når vi legger om lisensavgiften fra NRK, så betyr det at minstepensjonister som før har betalt 3000 kroner i lisensavgift nå får gratis NRK. Og jeg vet jo at når vi ser på se-høretallene til NRK, så er det kanskje en av deres største målgrupper, så vi bør være glad. Fedem? President, det som var diskusjonen om biodiesel forrige gang var å innføre en halvavgift. Nå er det full avgift. Og hvis jeg snakker om forutsigbarhet, så er det den totale mangelen på forutsigbarhet, for man fjernet da den halvavgiften for noen år siden, og så innførte man en full avgift igjen nå, som gir en meget negativ effekt innenfor hele biodieselmarkedet, og som NHO og LO i fellesskap sier kommer til å gi 700 000 tonn i økte CO2-utslipp. Altså et målrettet grep for å øke CO2-utslippene i Norge. Og mitt spørsmål til statsministeren er ikke statsministeren bekymret i det hele tatt overfor økte strømpriser når avgiftene går opp? Vil statsministeren fremover også bare sitte stille og se på at den norske strømprisen går opp og går opp og går opp? Og er ikke statsministeren også enig i at når du ser hvem er det som senest kan omstille seg, for eksempel med å kjøpe en ny bil, så er det de som har dårligst råd som venter lengst med å bytte bil. Er det da riktig i klimaets navn å straffe de som har dårligst råd med økte avgifter når de ikke har mulighet til å omstille seg? Statsminister Solberg? President, det er jo på grunn av nettopp at vi ikke skal straffe folk med dårlig råd, at vi gjør de endringene vi gjør. Når vi øker CO2, så kompenserer vi tilbake igjen innenfor bilavgiftene gjennom lavere veiavgift. Og så ble det litt vanskelig å følge resonemangene som hoppet fra biodiesel til elavgiften her. For det første, på biodiesel, så er det sånn at det som var kritikken da de rødgrønne gjorde sine endringer, det var at man undergravet et bedriftsmarked som startet i Norge, hvor skogsindustrien og andre kunne levere. Det døde. Det døde helt flatt. Det var klimaministeren, miljøministeren på det tidspunktet var åpnet den ene måneden, og så stengte man når budsjettet kom. Det vi gjør er å ha en plan for innblanding, forutsigbare rammebetingelser, som gjør at det popper opp nye produksjonssteder i Norge, som bruker de norske ressursene, som har faktisk reell CO2-effekt på globalt for reduksjonen fremover. Derfor så er det en helt annen situasjon med det vi gjør enn det de rødgrønne gjorde. Vi skaper både norsk næringsaktivitet, vi har et grønt skifte på gang, og vi sørger for at vi får ned utslippene.